tenkte jeg, er du med på den at Hiroshima-bomben, eller kanskje en av prøvesprengningene gjorde at vi tilkalte aliens til jorda? Det var signalet ut i universet. Mm. Kjøper du den, eller? Vet ikke. Det er så forskere og akademiker kvier seg litt, liksom gå ut i UFO-feltet. Ja, jeg har jo egentlig vært ganske generelt skeptisk til det. Da. Er du det? Ja. Ja. You don't believe? Du er ikke Fox Mulder? Nei, det var noen år tilbake hvor jeg hadde en kommentar til det. Forskning.no faktisk. Helst ikke. Hvor jeg da var den skeptiske personen. Ok, er du ateist da, eller? Det er jeg ikke. Det er ikke det? Nei. Er du kristen? Ja. Er du det? Mm. Og så kunne jeg ta så for, jeg tenkte sånn der, fordi det er bare sånn ofte, bare så fra min egen sånn ateistiske periode, bare så for jævlig skråsikker på ting og sånt. Så du, ja, du er kristen, og da gir du mening at, ja, sånn, men... Nei, det er kanskje det at jeg ikke søker så veldig mye mening og dybde, at det er noe stort der ute, på en måte, fordi jeg tenker at universet i seg selv er bra som det er. Mm. Mm. Det er sånn, det er jo litt interessant det med kristendommen nå, at den gikk jo fra skal si, en veldig intolerant religion til at den ikke aksepterte liksom, sånn, å bli utfordret på sine egne premisser, men på et tidspunkt så blir det sånn typ, ok, du har lov til å mene at jorda er rund, og du har lov til å mene at Gud ikke finnes, men og det er vel, skal vi si, den religiøse fundamentalismen vi ser nå, at det er jo gjerne de intolerante religionene som skyter veldig frem nå og står liksom... Ja, det er jo kanskje et av fordelen med kan du si, mange av de kristne trossamfunnene i dag, det er at de er liksom vant til, de var med å bygge opp den vestlige kulturarven, og kanskje er vant til, altså, kristendommen har jo blitt utsatt for veldig mye kritikk i flere århundre, da. Mm. Og det har vært sunt. Jeg tenker at alt som kan kritiseres er sunt. Ja. Sånn som energipolitikken i Norge. Ja. Mm. Hva synes Gud om kjernekraft, tror du? Nei, altså, jeg hadde et foredrag for KrFU da, for noen år tilbake. Da var det jo, det gikk jo på det der med at det var kjerneverdier og kjernefamilie og kjernekraft som gjaldt. Ja, ja, jeg liker det. Ja. Mm. Sånn jeg vet ikke, men jeg tror kanskje det er noe med det at hvis du ser på litt av fordelene med kjernekraft, for eksempel bærekraftsspørsmålet og det med å ta vare på naturen og forvalter ansvaret. Da. Mm. Det tror jeg kanskje har vært, nå skal ikke jeg snakke for KrF sin sak, men det har nok vært en av grunnene til at KrF har vært veldig tydelig på å være for kjernekraft. Da. Mm. Nå skal jeg ikke si at FRP er det partiet som tar den logikken. De har kanskje andre argumenter for hvorfor de er et av de to partiene i Norge som er mest positive til det er kjernekraft, da. Men det var det jeg fikk høre fra KrF-folk, da, at det var forvalteransvaret som virkelig traff dem. Så det har ikke jeg fått helt med, at KrF er de, altså de jeg har ikke hatt inntrykk av at noen av de norske politiske partiene har vært sånn særlig optimistiske eller pro-kjernekraft i hele tatt. Ja. Er de sånn ja-kjernekraft? Ja, altså Høyre har nok vært veldig lunkne da. På kjernekraft, så apropos, jeg har jo snakket med masse høyrepolitikere opp igjennom, og da får jeg bare høre at er det noe bestemt seg? Nei, jeg får bare høre at de følger Jaran Ristad blindt, da. Så, oi, at ja. Høyre følger? Så på en måte, det er ikke noen argumenter for dem. Det er mer bare en person som står i veien, på en måte, ja, men, sier de. Men Norges største politiske parti nå, vel at de følger blindt Jaran Rystad? Altså, det høres jo litt voldsomt ut da. Ja, jeg synes jo det hørtes kjempevoldsomt ut. Jeg snakket jo også til og med faktisk med enkelte andre høyre politikere som sa jo at gir jo ikke mening, fordi at hvis du ser på mange konsulentselskaper da, så konsulentselskaper som ønsker å selge tjenester, og så sier de at de er for eksempel kjernekraft,
så det ikke sikkert at det beste strategien deres for å få konsulentoppdrag de neste årene. Kanskje på lang sikt så det jo en bra strategi, da, men ikke her og nå. Mm. Derfor så det jo måtte manglende insentiver for at for eksempel konsulentselskapet som Rystad Energi eller McKinsey skal være positive til kjernekraft i dag. De har ingenting å tjene på det. Det helt naturlig. Mm. Så hvem Jaron Rystad for de som måtte lure på det da? Ja, men altså, det jo klart at han har jo mye kompetanse og har vært en viktig person i norsk energipolitikk, og det jo spesielt da opp mot olje og gass da, som Rystad Energi bygde seg opp veldig og har høy kompetanse på det. Og så har jo da flere konsulentselskaper, sånn som Rystad Energi, har jo da posisjonert seg mer mot da nye fornybare næringer de siste årene, som flytende havvind og solkraft. Og men hvor står vi på, la oss begynne forfra da, hvor står vi nå med kjernekraft i Norge? Hvor langt har vi kommet? Hva har vi av teknologi? Jo, jeg tenker at kjernekraft i Norge i dag, det en helt annen debatt enn det var på 70-tallet. For at på 70-tallet så var det jo gjerne da mer myndighetene, NVE og så videre, politikere, som pekte på kjernekraft som en mulighet på 1970-tallet. Mens i dag så ser vi jo på en måte at det jo ikke det myndighetene peker på i dag. Det jo det de ikke peker på, det mer lokalsamfunn som peker på dette her. Som ser at dette en løsning, og som vi har hørt tidligere, så det jo 40 kommuner da, som interessert i kjernekraft, så det kommer liksom mer, i stedet for at det kommer ovenfra og ned, så kommer det nedenfra og opp. Hvorfor vil de kommunene her ha kjernekraft da? Jeg tror det har med å gjøre at kjernekraft har noen fordeler da, når det kommer til å bygge lokalsamfunn. Det jo veldig, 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 veldig lukrativt da, å ha kraft stabilt. Mm. Gjerne hvis du skal ha kraftkrevende industri. Det veldig kostbart å kjøre kraftkrevende industri på halvguffe og produsere fullt noen ganger og være nede deler av året. Liksom. Det veldig lukrativt å ha stabil kraft. Og så det veldig lukrativt å ha væruavhengig kraft, det lav risiko. Også det å ha det lokalt, da. Og være mindre, det er det som kalles for liksom, lokal suverenitet da, for lokalsamfunnet. Og så ser vi jo at det internasjonale pengefondet, de har jo sett på det med kjernekraft, at den skaper mye bedre betalte jobber, mye mer jobber etter byggefasen. Mm. Så det med å bygge lokalsamfunn opp fra bunnen av. Det det som litt av utfordringene med, la oss si for eksempel vindkraft, så har vi hatt den utfordringen med at vi ser at lokalsamfunnet som får vindkraft, det ikke alltid at de føler at de får så mye tilbake igjen for den vindkraften, og derfor så har vi hatt denne debatten rundt grunnrenteskatt. Da. Mm. Men det jo igjen noe som gjør at det blir mindre lukrativt å investere i vindkraft i Norge, og derfor så får du den interessekonflikten. Mm. Der da. Så hva er det politikerne som sitter på gjerdet her som problemet for at vi ikke i gang? For altså, det er jo veldig, for meg fra utsiden hele veien, og jeg må si at jeg har jo en liten slagside mot kjernekraft selv, at jeg synes jo det virker vel pussy for meg med de pros og cons som med kjernekraft, at vi ikke bare setter i gang dette her med parallelt, da, hvis man så truer på havvind, at det finnes argumenter for det, at det er noe annet i den politiske sfæren som gjør at man pusher så veldig mye på det ene i forhold til det andre. Da. Ja, jeg tror at det er en slags, lenge så var det jo en slags sånn tanke om at 2030 var sånn kjempeviktig, ikke sant? Så verden går under i 2030, og derfor så ikke kjernekraft relevant. Men etter hvert så har jo politikere begynt å skjønne at vi faktisk skal kutte utslipp etter 2030 også. At vi kan ta tak i, hvis det finnes lavthengende frukter for å kutte utslipp her og nå, så det mulig å gjøre før 2030. Men vi skal også ta disse lavthengende fruktene etter 2030, for det ikke sånn at hvis vi skal nå for eksempel klimamål,
så det enkelt som tror at ok, hvis vi klarer å kutte 5% utslipp i løpet av noen år, mm. så det ikke sånn at de neste 5% blir enda enklere. Hvis det vi ser at det blir vanskeligere og vanskeligere å kutte utslipp etter hvert som du kommer nærmere og nærmere målet. Mm. Og der tror jeg at kjernekraft kan spille en rolle. Men det som dessverre den misoppfatningen, det at du ser for deg da, politikerne de tror jo at vi en klimakamp. Jeg aksepterer jo det, mm. ikke sant? Vi på en, akkurat som vi på en fotballbane. Og så vil de vil ha 10 spillere på banen, de vil ikke ha 11, de vil ikke ha fullt lag, så de vil ikke at kjernekraft skal kunne spille en rolle. Mm. Og det de tenker da, det at hvis vi hadde hatt 11 spillere på banen, da hadde jo den 11. spilleren fått mer oppmerksomhet. Da hadde det blitt mindre oppmerksomhet til de 10 andre spillerne. Og derfor så virker det som at enkelte politikere da heller vil gå inn i klimakampen med en spiller mindre. De vil ikke ha fullt lag. Mm. De ikke villige til å snu alle steiner. Det synes jeg trist da. Jeg synes at vi må forstå at vi må ha alle spillere på banen. Det ikke sånn at en energikilde det ultimate. Mm. Nå kan det jo virke som at jeg bare tenker at kjernekraft kan bidra. Det mange andre energikilder som kan bidra. Mm. Grunnen til at jeg kanskje virker litt sånn veldig for kjernekraft, det for at det denne voldsomme kneblingen av kjernekraft i den politiske debatten, og det synes jeg synd. Mm. Jeg skulle ønske at politikere sin rolle burde ikke være å stoppe positive løsninger i det grønne skiftet. Politikernes rolle burde være å fasilitere så alle utslippsfrie energikilder kan få lov til å konkurrere på like vilkår. Mm. Det synes jeg synd at man ikke helt har sett enda. Og så tror jeg nok at det har litt med det at jeg tror det med kjernekraft, grunnen til at man har lyst til da i den Rystad-rapporten også bare si at vi skal legge det dødt i 15 år, jeg tror det har med at man rett og slett er litt bekymret, og det kan jeg forstå. Man er bekymret for at hvis kjernekraft får mye oppmerksomhet nå, så kan det på en måte utfordre noen av de andre planene vi har frem mot 2050, ikke sant? Og da er det litt mer fristende å si at vi vil ikke ha konkurranse i energipolitikken, vi vil ha mer planøkonomi, ikke sant? Mm. Da vil vi legge kjernekraft dødt sånn at den ikke kan bidra før 2050. Men jeg tror at det viktigere å bare lage et sånt energipolitisk dansegulv, så alle energiløsninger kan få lov til å konkurrere på like vilkår, så ikke vi behøver å regne oss fram til at vi ikke trenger konkurranse i energipolitikken, sånn som Rystad-rapporten argumenterer for, at vi faktisk lar energikildene får lov til å konkurrere med like vilkår. Mm. Det er det en slags treneringskampanje, tenker du? Eller sånn at fra, skal du si, lyden i pipa har tatt kjernekraft, farlig, uaktuelt, for et par år tilbake, 10 år tilbake, mens nå er det mer kjernekraft, det er helt åpenbart en av løsningene, men det tar for lang tid, det er for dyrt, og det er som disse opplistede argumentene du ser går om innom igjen, som jo har blitt svart på og blitt debunket og forklart utallige ganger, men det er de samme liksom, motargumentene som dukker opp hele tiden, at det tidsaspektet og dette kostnadsspørsmålet, ofte og det avfallsspørsmålet, er ting som gjør at man flytter det her veldig langt frem i tid, og i mellomtiden bør vi da satse på havvind, eller de prosjektene vi allerede har på bordet, og kanskje også type avtale, forpliktelser, og kanskje også, hva er det norske ordet for legacy igjen da, altså et ettermæle for deg som politiker og byråkrater og folk, altså du har stått på barrikadene for havvind og det grønne skiftet, så å endre mening ser kanskje ikke så bra ut da. Ja, nei, det er jo litt av utfordringen med kjernekraft, at det ikke er en langsiktig løsning, det er et kjempegodt valg å ta, men i og med at det ikke er, altså det er mer å utfordre å bygge jernbane enn å bygge sparkesykler, ikke sant? Mm. Sånn er det. Men kanskje neste generasjon vil faktisk påvirke neste generasjon enda bedre hvis vi faktisk tenker at vi også skal bygge jernbane og ikke bare sparkesykler. Mhm. Altså, la oss hoppe til Rystad-rapporten, for skal vi si, en tidligere podcast-stjernegjest med navn Jonny Hesthammer, som drakk opp sin egen champagne, som han skulle ha med på middag senere i denne podcasten her. Veldig fin episode før jeg vet, det ble 4 timer et eller annet, før jeg fikk kastet han ut av studio her. Han skrev jo om denne
Rystad-rapporten, vi kan komme tilbake til også, hvem står bak, hvem som har bestilt det, hva som er hensikten og formålet med denne rapporten her da med Hans, sa jo da i lyset av dette her som da kom for et par dager siden. Dette er åpenbart et bestillingsverk fra en interesseorganisasjon utarbeidet av et analysebyrå som ikke vil ha kjernekraft, og som skal overleveres til et departement som ikke vil ha kjernekraft. Stiller du deg bak den uttalsen der? Ja, altså jeg har vært litt med i den prosessen der. Så vi hadde jo... Altså hvilken prosess? Den prosessen imot at den rapporten ble publisert, så var jeg med på det. Vi hadde, jeg og en kollega av meg på NTNU. Okay. Vi har hatt møter med de som har skrevet den rapporten. Det var veldig mye bra dialog i starten der, men det drukna litt på slutten. Det var jo da jeg skjønte at dette her er det en viss overstyring. Og så jeg jo da etterpå, når det var såpass mye faktafeil gjennom hele rapporten, ikke sånn regelrette faktafeil, men altså veldig mange antagelser som ble tatt, som det er veldig vanskelig å rettferdiggjøre, da skjønte jeg at det var en agenda bak. Da. Mm. Og det er derfor jeg sa til Dagens Næringsliv for et par dager siden, så sa jeg at jeg frykter at dette her er et bestillingsverk. Ja, altså det... Hvem er det da som, hva er gang i dette her da? Er det da myndigheten som går litt til Rystad Energi og sier vi trenger rapport om skal vi satse på kjernekraft? Hvem er bestiller og hvem er det her? Jo, men altså, det er jo klart at hvis jeg hadde vært Fornybar Norge, ikke sant? Så er jo veldig mange planer der, er jo allerede lagt frem mot 2050. Det vil jo si at hvis... De er ikke nødvendigvis, hvis kjernekraft, la oss at hypotesen min stemmer da, om at kjernekraft, vi hadde jo for øvrig et kapittel som vi skrev for Norges tekniske vitenskapsakademi, som utfordrer Rystad sin rapport. Og det vi viser til der, det er at det faktisk finnes en optimal energimix som gir en mye bedre helhet for Norge. Og hvis det stemmer, så er jo det er en god nyhet, men det er ikke nødvendigvis en god nyhet for Fornybar Norge, fordi Fornybar Norge de ønsker jo å kun pushe de løsningene som interesseorganisasjonene deres, altså kraftselskapene og sånt, noe som er medlemmer hos de, er opptatt av. Nå er det flere kraftselskaper i Norge som er blitt mer og mer nysgjerrig på kjernekraft, men det er ikke sånn at det har kommet til topps i Fornybar Norge enda, og derfor så blir kjernekraft da en utfordrer for de planene som Fornybar Norge har. Da. Mm. Så med bestillingsverk, så da tenker du at Fornybar Norge og NHO og Norsk Industri har da funnet ut at vi trenger en rapport som bare kan torpedere disse kjernekraftplanene for de neste 15-20 årene en gang for alle? Altså, det er jo klart at hvis kjernekraft skal, hvis vi skal bare sitte på gjerdet i 15 år. Er det som er konklusjonen i rapporten? Ja, at vi skal ikke drive med kompetanseutvikling, ikke drive med forskning, ingenting på kjernekraft, ikke noen forberedelse før 2050. Vi skal ikke gjøre det før det er for sent, 2035. Mm. Slik at kjernekraft antageligvis ikke kan bidra før 2050 eller etter det. Og dermed så vil jo ikke hvis vi klarer å holde kjernekraft dødt i Norge frem til 2035, så blir det jo vanskelig for kjernekraft å konkurrere, for eksempel med flytende havvind. Men hva sier rapporten om hvorfor man skal sitte på ræva i 15 år og ikke gjøre noe? Grunnen til det er for at de tror at denne kjernekraftteknologien ikke er moden. Det er en misoppfatning. Hvordan kan det være så steile fronter på at enten er teknologien der, så er den ikke? Jo, men altså, du kan si at ta disse store kjernekraftverkene. Det er jo moden teknologi. Det er lettvannsreaktorer. Det har jo blitt bygd masse av siste 50 år. Ja. Men det har også skjedd med små lettvannsreaktorer, sånne typer reaktorer som disse SMR-ene, altså små modulære reaktorene, som også har vært en debatt i Norge. SMR,
Ja. Det er også modent. Det handler bare om å skalere det ned. Mm. Så de lager et narrativ om at dette her vet vi ikke om funker engang. Så er det en teknologi som har funket i 50 år. Men det er det dette vi satser på i Norge, altså små modulære reaktorer som vi skal... Kjernekraft Norge vil at vi skal bygge rundt omkring i småskala rundt omkring i bygd Norge. Det er ikke de store kraftverkene, kjernekraftverkene man skal satse på. I Sverige så tenker man begge deler. Ja. Mm. Men hva er det i Rystad-rapporten da som... Så på en måte ikke samsvarer her med den SMR. Sier rapporten da at SMR-teknologien ikke er mulig å bruke jo, før 2035? Altså, jo, altså det de sier at det er et firma som heter GE Hitachi, så er det et annet firma som heter Westinghouse. Og de to firma så innrømmer de i rapporten at dette er moden teknologi. At dette er egentlig bare å skalere ned eksisterende teknologi. Det innrømmer de. Mm. Så, og dette er jo den teknologien vi snakker om, det er det som kalles for altså generasjon 3+. Det er oppe og går flere steder i verden. Det kan du gå og besøke. Så dette er ikke, det er ikke en ny teknologi vi skal finne opp. Mm. Så dette er mer modent enn flytende havvind, faktisk. Så det er jo litt av ironien, ikke sant? Mm. At vi skal på en måte, vi skal ta all risiko på en teknologi som flytende havvind, som ikke vi engang vet om fungerer, i den skalaen man ser for seg, og så en teknologi som har eksistert i 50 år, den skal vi sitte på gjære på. Vi skal ikke la flytende havvind få konkurranse. Men hva er det rapporten som sier at den, hvis den teknologien har eksistert i 50 år, altså, og sier rapporten at den ikke eksisterer, hvordan kan man hevde det? Jo, fordi at de ser for seg at det å ta denne teknologien som for eksempel Westinghouse har, da, de har en større reaktor, og så har de skalert den ned til en SMR. Mm. De tror at det er en sånn stor teknologisk bragd å få til, men det har de gjort. De har jo bygd de første kjernekraftverkene som ble bygd. Det var sånne små reaktorer, og så begynte man å bygge større reaktorer. Altså, når Norge bygde reaktorer på, for 70 år siden, så bygde jo vi reaktorer på den størrelsen faktisk ganske mye mindre. Sånn. Mm. Så vi bygde faktisk en sånn liten reaktor på bare 3 år, vi. Ja. Ikke sant? Tilbake i historien. Så, det er liksom det å lage det narrativet om at dette ikke finnes, ikke sant? Og så finnes det jo SMR-er som er bygget i Kina og Russland i dag, og det er konstruksjonsprosjekter i Kanada, i Argentina, ikke sant? Og så har vi bare dette Hywind-Tampen, som er liksom det største flytende Hywind-prosjektet, ikke sant? Og så lager man et narrativ om at dette er kjempemoden teknologi, ikke sant? Mm. Det er det ikke. Altså, hvis du ser på Hywind-Tampen, så har du et enormt materialforbruk. Altså, med det materialforbruket som Hywind-Tampen har, så krever det 2 millioner tonn med materialer, altså stål og betong, per gigawatt. Det vil si at hvis vi hadde bygd det norske Hywind-eventyret med den teknologien, så på 30 gigawatt så ville det betydd 60 millioner tonn med materialer. Og med 25 års levetid så betyr det 2,4 millioner tonn med stål og betong i all fremtid. Og vi later jo som at dette her ikke, dette er, vinden er gratis, men altså, ja, materialene for bygget, dette er ikke gratis. Dette her er enorme mengder fuel vi er avhengig av hvert eneste år. Mm. Hvordan skal vi klare dette her uten olje og gass? Ja, altså hva skjer egentlig med de havvindplattformene og møllene, hva heter det? Hva heter det? Det heter ikke vindmøller, men hva heter det, hva ordet jeg leter etter? Vindparkene? Ja, altså hva skjer med de etter 25 år da? Blir de bare stående der som museumsgjenstander? Nei, men det er jo det som er liksom, altså et kjernekraftverk, det blir jo bygd for å leve i 60 år, ikke sant? Mhm. Og så kan det jo levetidsforlenges opp til 2 ganger, helt opp til 100 år. Det er nesten sånn som vannkraften vår da. Det er en investering for neste generasjon. Det er ikke en bruk- og kastløsning. Mens hvis du tar da vindkraft eller havvind og sånt nå, så er det sånn at selvfølgelig er det mulig å bygge dette her for å ha lengre levetid, men det er spørsmålet om du er villig til å ta den kostnaden.
For nettopp fordi at sånn som dette fungerer, så de tar også har en kort tidshorisont, de diskonterer, så det vil si at verdien av fremtidig strømproduksjon lav. Hvis du skal da la oss si at du skal ta og bygge Hywind Tampen da for å leve i 10 år til liksom, hvis det koster enorme pengesummer, og så de 10 ekstra årene med strømproduksjon, det ikke noe verdt fordi vi har korte tidshorisonter, så de tingene som kommer langt frem i tid, det ikke noe verdt i våre øyne, ikke sant? Når vi har den tankegangen, så blir det jo det at vi bare bygger løsninger som har kort levetid. Og da, det helt greit å bygge ting som her har kort levetid, men jeg vil argumentere for at vi også burde investere i løsninger som kan gå positivt utover neste generasjon. Mm. Hvis ikke, så blir jo dette her et fuck you til neste generasjon. Mm. Ja, altså det er... Men la oss hoppe tilbake til denne rapporten da. Altså hva for det er jo man kan jo lese rapporten. Det er jo veldig mange som har lest den med på forskjellige måter, at man sitter igjen med egentlig helt forskjellig konklusjon ved å ha lest den samme rapporten. Og det var jo vi skal jo komme til den chat GPT greia til Jonny Hestad etterpå, men vi skal også komme inn på den rapporten som du og Martin Hjelmeland står bak, men har du lest Rystad-rapporten selv, og liksom, hva får du ut av den? Og sitter du igjen med en annen konklusjon enn det Jaran Rystad har? Ja, helt klart. Altså, hvis når jeg leser denne rapporten, hvis jeg skal ta denne rapporten seriøst, så mener jeg at dette er da, hvis dette var rapporten som skulle legge kjernekraft dødt til Norge, så mener jeg at hvis vi legger de forutsetningene de legger til grunn i denne rapporten, så er det faktisk rapporten som legger flytende havvind dødt i Norge. Hvordan da? Jo, grunnen til det er fordi at Rystad på side 96, de sier at de tror ikke at havvind vil kutte mer enn 24% kostnader frem mot 2050. Og med de prisnivåene vi har i dag, Så kommer vi, altså hvis du tror på den såkalte lærekurven da, som Rystad legger til grunn, at det er kun 24% kostnadsreduksjon fram mot 2050, og du korrigerer det for riktig utgangspris, så vil flytende havvind koste 180 øre per kilowattime i 2050. Så de sier rett og slett, hvis vi skal ta det seriøst, men nå kan det jo hende at Rystad Energy kommer ut og sier at de tok feil kurve. Nå tror de plutselig på mer kostnadsreduksjoner, når de først innrømmer at havvind koster mye mer i dag enn det de trodde i rapporten. Men du kan ikke liksom drive, hvis du skal prøve å modellere hvordan du kan kutte kostnader på noe, det er jo en såkalt lærekurve, du kan ikke gå tilbake igjen etterpå og si oi, havvind koster litt mer, derfor så bare bytter vi på kurven. Da får du ikke veldig mye tillit til at dette er seriøst arbeid. Da får du mer bare følelsen at nå skal du prøve bare å selge inn en falsk optimisme. Mm. For det var jo sånn, Jonny Hestad var jo kjapt ute med å si at han altså satt med et helt annet inntrykk av å lest rapporten enn det konklusjonen til det Jaran Rystad var. Og så gjorde han jo veldig finurlig at han spurte ut av ChatGPT, fora inn med informasjon der om å få en konklusjon av den samme rapporten, og kom jo da til et helt annet, fikk jo da helt annet svar av ChatGPT, som da så ble en stor nyhetssak, og et jævla rabalder også for Jaran Rystad, som ble ringt opp av Finansavisen, var det vel, og ble litt sånn forbannet på det, tror jeg, slank på røret og ringte opp igjen, og kom med disse uttalelsene som at SMR-teknologien ikke finnes, og litt mulig sånt, og at ChatGPT konklusjonen altså, var helt ubrukelig i denne sammenhengen, fordi den ikke forsto omfang og dybden. Og så sa han til med at det var bare tull at kjernekraftverk gir forsyningssikkerhet, og det er jo bare helt tull. Altså, å si noe sånt, å si at en væruavhengig energikilde ikke gir forsyningssikkerhet, det er jo bare, det er en sånn god dag med en økseskaftsvar, liksom. Ja, for det som ble sagt var at kjernekraft ikke gir et positivt utslag på vår egen forsyningssikkerhet av strøm. Ja. I forhold da til havvind, som da er en ikke-stabil kraftkilde. Ja, fordi det
Rystad Energy gjør i rapporten, det at de faktisk sier at selv om vi i fremtiden vil oppleve såkalte tørrår, ekstreme tørrår, hvor vi får lite vann inn i magasinene, og lite vind samtidig. Og da har vi jo lite kraft, selvfølgelig. Da sier jo Rystad Energy i denne rapporten at vi kan bare importere oss for å løse problemet, kan importere kraft fra utlandet. Yes. Og det er litt av problemet med denne tankegangen her, da, at alle land rundt om, i Nordsjøen og så videre, de er i det samme værområdet, og så opplever alle land de samme problemene. Og så skal alle land importere av hverandre. Alle trenger hjelp, og ingen har noe å hjelpe med. Men likevel så tror Rystad Energy at de skal importere grunnlast. De tror at andre land rundt Norge skal bygge kjernekraftverk og eksportere til oss non-stop under spesielle situasjoner, sånn som tørrår. Og da mener jeg at dette er ikke måten å gjøre det på for å ta ansvar for Norges energifremtid. Det blir for enkelt, ikke sant? Å bare si at vi skal bare importere oss bort fra dette problemet. Ja, det er litt urovekkende med tanke på hele selvforsyningsaspektet, både med energi og mat og alt mulig, at vi, alle våre fremtidige scenarier bør vi jo være sikre på. Hvis alt skulle kollapse rundt oss, det ene er jo at hvis vi blir isolert fra omverdenen, altså vi greier til å vare på oss selv, men også det her sikkerhetspolitiske aspektet, at hvis vi Tyskland, England, Frankrike skulle trenge energi, så har vi også på en måte, vi har noe å tilføre et europeisk samarbeid også. Altså det vil jo et overskudd energi via et kjernekraftverk som leverer stabilt, det vil jo være en veldig hva faen er jeg ellers her vi kan bidra med inn i et, skal vi si, et europeisk forsvar da. Nei, det er mange gode poenger det der altså, så skulle ønske flere kunne ta tak i de problemene og så faktisk diskutere det her i den politiske debatten. Er du enig da tenker du burde dra så langt som Jonny Hesthammer sier da, at det pågår en svertekampanje av kjernekraft? Jeg tror det rett og slett bare er det at kjernekraft kommer litt i veien, selv om det er en veldig god løsning og kan være et veldig bra supplement i den norske energimiksen. Så er det jo slik sånn at hvis det økende kraftbehovet i fremtiden, og hvis kjernekraft skal ta litt av kaka, så blir det mindre av kaka til andre energikilder. Så hvis du jobber for en bestemt energikilde, så er du ikke tjent med at kjernekraft kommer inn i konkurransen. Da er du egentlig tjent med at det ikke blir konkurranse. Ikke sant? Mens jeg er jo forsker og nysgjerrig og ønsker det beste for samfunnet, ikke sant? Så jeg er ikke opptatt av at en kilde skal ta over hele kaka. Jeg er opptatt av at vi skal ha den best mulige miksen av løsninger som kan spille på lag. Du har altså gjort en rapport sammen, nevnte Martin Hjelmeland, og den kom vel ut samtidig da med Rystad-rapporten. Hva er det som skiller deres NTNU-rapport med Rystad-rapporten? Nei, det er jo at vi faktisk ser på mer enn bare penger. Vi ser på bærekraft, vi ser på ressursbruk. Altså, kjernekraft har jo veldig lav ressursbruk, altså laveste negative påvirkning på ressursbruk. Lite gruvedrift, så det er en veldig stor utfordring i det grønne skiftet, at vi går fra en fossilintensiv økonomi til en materialintensiv økonomi. Og der vil kjernekraft kunne spille en stor rolle. Og så er det jo slik at det er kanskje ikke alle som er klar over det, men Rystad Energi, de er jo ikke så kjent for å gjøre veldig dyptgående analyser i kraftsystemet, ikke sant? Så de ser mer på kjernekraft isolert sett, da, i stedet for å se på hvilken merverdi kjernekraft kan bidra med helhetlig i det norske kraftsystemet. Så vi har et mer overordnet perspektiv på det, og vi også ser på hvordan kjernekraften kan utnyttes på en bedre måte. Altså de Rystad Energy, de klarer ikke å forstå at kjernekraft kan brukes noe annet
til noe annet enn å produsere strøm. Vi ser på hvordan kjernekraft kan brukes til å produsere lønnsomt hydrogen for å avkarbonisere for eksempel kunstgjødselproduksjon i fremtiden. Vi ser på hvordan kjernekraft, ekstra varme fra kjernekraft kan brukes til fjernvarme og til andre industrielle prosesser. Så vi har en mye mer helhet. Vi prøver å forstå hvordan kjernekraft kan spille en positiv rolle i det norske energisystemet på en mye mer helhetlig måte. Og så er det jo det at vi tar ikke de mest ekstreme antagelsene for å få kjernekraft til å se dyrt ut. Det er mange triks du kan gjøre for å få kjernekraft til å se dyrt ut. Et eksempel er at Rystad setter rente på 7% på kjernekraft. Det betyr at, kunne du ta eksempel da, vi skal bygge jernbane. Det er ingen som vil bygge jernbane med 7% rente. Det vil jo si at hvis du er med på rente, så betyr det liksom at du verdiskapning langt frem i tid vil ha veldig, veldig lite verdi i nåtid hvis du har veldig høy rente på den investeringen du gjør. Mm. Vanligvis så bygges jo jernbane med lav rente, fordi du ser på dette som en langsiktig investering langt frem i tid. Det samme gjorde vi med vannkraften for 50 år siden. Hadde vi brukt den samme tankegangen som Rystad Energy bruker i denne rapporten her, så hadde ikke vi hatt den vannkraften vi har i dag. Så nå sier Rystad Energy, de er sikkert enige med meg, at vannkraften er den mest lønnsomme energikilden som finnes i dag, fordi den er nedbetalt og har lav kostpris. Mm. Og det er akkurat det samme som ville skjedd med kjernekraft, hvis vi hadde investert i kjernekraft. Den har lav pris på strøm når den er nedbetalt. Så egentlig det de sier, det er bra at Rystad Energy ikke trenerte vannkraftutbyggingene for 50 år siden. Fordi da hadde vi ikke stått der vi står i dag. Ikke sant? Det er litt av problemet. De samme menneskene som sier at vannkraften er lønnsom og viktig i dag, de sier at det er bra at vi ikke hørte på dem for 50 år siden, for da hadde de sagt at dette kommer aldri til å bli lønnsomt. Mm. Og det er det som er problemet med lange tidshorisonter, at vi må også ta ansvar for neste generasjon. Hvis vi bare skal ha korte tidshorisonter, så et kjernekraftverk med levetidsforlenging kan jo driftes opp mot et århundre, hvis ikke vi ser den verdien i det. Den investeringen vi gjør i neste generasjon, så er jo det rett og slett et fuck you til neste generasjon. Det er det jeg synes er så trist med denne Rystad-rapporten, at den tar rett og slett ikke bærekraft på alvor. Hmm. Ja, så, men det er også et annet premiss som vel jeg leste om her, at Rystad-rapporten tar også utgangspunkt i at det skal være et statlig kjernekraftprogram, med da at staten skal da gå inn med all risiko, og at det er staten som skal forvalte og drifte alle kjernekraftene, all kjernekraften i Norge i fremtiden. Men det som jo pitches inn her i større grad, er jo at det er private aktører som er interessert i å kunne få dette her på beina ganske snart, og at det er privat kapital og privat risiko som egentlig bare trenger et grønt lys for å komme i gang med dette her, mens Rystad-rapporten har tatt mye med utgangspunkt i at hvis staten skal gjøre kjernekraften, så ser dette her blir ikke lønnsomt å lade da, men det er jo heldig at det er jo det pussige at de private pengene og risikoen står jo klar for kjernekraften, men det gjør jo ikke det på havvinden. Ja, nettopp. Så det er på en måte et retorisk triks man gjør, da, ikke sant? For det er jo det som man blir jo, så er private aktører som kommer inn i Norge og vil hjelpe Norge med å gå gjennom det grønne skiftet med kjernekraft, som har en god del fordeler, som de andre løsningene ikke har. Ikke sant? Så er det jo veldig vanskelig for deg som politiker å si at jeg vil stoppe dette her. Ikke sant? Derfor så er det jo mye smartere å bare ikke kjøpe premisset om at det faktisk er private som ønsker å gå inn i dette her. Men å heller si at lage et annet premiss, slik at da, det er mye lettere å vinne argumentet hvis du lager et falsk premiss om at det er staten som skal gå inn i dette her, ikke sant? Så det er det den Rystad-rapporten gjør da. Mm. Det er jo da jeg sier at liksom, i Dagens Næringsliv så sier jeg jo rett og slett det at jeg tviler på at private investorer
bruker da Rystad-rapporten som underlag for sine beslutninger. Når de legger liksom premisser som for eksempel veldig, veldig høy diskonteringsrente på en langsiktig investering. Det jo et premiss som totalt opp ned, ikke sant? Så hvorfor skal man legge det til grunn når det veldig mange premisser her som overhovedet ikke henger på greip? Så det er min take på det. Men ville vi vært tjent med at staten kanskje forvalta og hadde kontroll på kjernekraften da, hvis vi skal etablere det i fremtiden? Det er jo klart at det er en debatt å ta. Det er jo klart at historisk sett så var det jo staten som gikk inn i kjernekraft, og grunnen til det var jo fordi at det var hovedsakelig disse store kjernekraftverkene som ble bygget. Mm. Og de er såpass store at det blir såpass stor engangsinvestering at det blir høy risiko. Det er jo nettopp gjennom å skalere ned til disse mindre modulære kjernekraftverkene at størrelsen har blitt på en størrelse og en enkelt investering blitt såpass lav at faktisk private kan gå inn. Da. Så det er liksom game changen i kjernekraftbransjen da på investeringssiden, som gjør at faktisk selv om enkelte politikere ikke ønsker å gå inn og satse på kjernekraft, så må de likevel ta et valg når private aktører ønsker å gjøre dette. Da. Mm. Hva er pussig for deg også, som forsker? Altså bare se, og jeg synes det er veldig pussig å se fra utsiden at denne spagaten og limboen, eller hva skal kalle det, hvor du ser spesielt miljøvern, organisasjon, natur og ungdom, og jeg vet ikke, altså som alle disse aktørene som er veldig, veldig skeptisk til kjernekraft. men da samtidig ved å si skeptisk hvorfor, med tanke på at okay, det er veldig liten inngripen på vill natur, det er avfallsproblematikk som vel har blitt diskutert grunnlig nok nå til at man vet at det ikke er et veldig, veldig stort problem. Og så er det denne her, hadde jeg vært veldig opptatt av å bevare naturen og ikke bygge ut med vannkraft og liksom ha uberørt natur, at det er liksom hovedpremisset, så må jo kjernekraft være førstevalget, men så går man da med på eller jeg vet ikke, man må ha sånn agnostisk greie på at man heller ikke vil ha havvind eller vindkraft heller, men at det kanskje er bedre enn den kjernekraften. Den spagaten synes jeg er så pussig at ikke miljøvernorganisasjonen bare tenker sånn kjernekraft, for det er noe som henger igjen fra gammelt av en feeling, altså den her risikoen for liksom en meltdown henger igjen, og da er det tromfer det. Det som er pussig her nå, at du får veldig mye sånne vikarierende argumenter, plutselig så begynner naturvernere liksom å ikke ha sette noe verdi på naturen lenger, og så begynner de å heller argumentere med at dette er dyrt. Mm. Ikke sant? Og så ser du nå, skal jo Bellona ut med en rapport om CCS. Ikke sant? Dette er jo en teknologi som er mye mindre moden, og mye mer økonomisk usikker. Hva er det for noe? Ja, altså karbonlagring, ikke sant? Mm. Det er jo sånn månelandingen med Stoltenberg og så videre. Ikke sant? Det er jo sånne ting som man har pratet om i mange tiår allerede, og teknologi som ikke skalerer, ikke er i nærheten av å skalere på samme måte som kjernekraft. Du kan jo ta for eksempel Nils Bøhmer, da. Tidligere i Bellona, sa jo under Fukushima-ulykken, hvor da for øvrig ingen døde av kjernekraftverket, sa da at Tyskland allerede i 2020 skulle da ha liksom karbonlagring på alle kraftverkene sine, så de tenkte ikke noe kjernekraft, ikke sant? Så ser vi hvor vi er i dag, og så er plutselig liksom, Tyskland et av de mest klimafintlige landene i Europa, liksom. Så det er ganske absurd verden å leve i. Jeg synes det er pussig. Altså, bare sånn der, for meg, mitt enkle hode må jo være, hvis man da tillater seg selv til å pumpe opp, hvis man bare har tatt alt man får av penger inn av olje og gass, og så sier man, ok, vi forurenser denne lille epoken her, og tjener nok penger til at vi bare bygger opp et helvetes antall med kjernekraftverk, så er det liksom, da er det ikke fossilt 100% da, om 20-30 år da. Det er jo kjempeenkelt, altså kjernekraft har jo historisk sett, dette er ikke en hypotese, dette er en historisk virkelighet, at på 70-80-tallet så satte kjernekraften alene
verdensrekorden i utslippskutt i Sverige og Frankrike. Så vet vi også i Ontario og Kanada, siste ti årene har de bare blitt fullstendig fri for kull på grunn av kjernekraft. Så, og vi ser det, Ontario, et av de kraftigste økonomiene i hele Kanada, nettopp på grunn av kjernekraft. Og vi så også det at, at bruttonasjonalproduktet til Sverige og, og Frankrike, når de bygde ut kjernekraft, ble jo økt i den perioden, ble jo økt med 6-8 ganger, ikke sant? Mm. Og det er det også det de internasjonale pengefondet viser til, at kjernekraft har en utrolig god evne til å forårsake økonomisk vekst. Og det er en veldig god nyhet, for det betyr at, det grønne, at økonomien behøver ikke nødvendigvis å blø gjennom det grønne skiftet. Kjernekraft, det er en økonomisk boost i det grønne skiftet som gjør at økonomien min ikke nødvendigvis behøver å blø, sånn som den gjør uten kjernekraft. Mm. Skal vi ta de der motargumentene for kjernekraft en etter en, eller sånn der, for eksempel ta punkt nummer en, det tar for lang tid. Det, vi har jo snakket litt om det, men la oss ta det en gang til. Altså, et motargument for kjernekraft er at vi må, det tar for lang tid å komme i gang. Er det ikke det? Og da er det andre ting, andre løsninger som er kjappere å få inn, sånn at vi kan nå disse spektakulære klimamålene våre. Som vi kunne ha nådd hvis vi bare hadde inkludert skog, for eksempel, allerede. Det er jo, synes jeg, litt morsomt da. Bare inkludere litt skog, så er vi faktisk fremme. Ja. Men det skal vi ikke gjøre. Jo. Nei, men da er det tanken at, at vi må heller bygge, det er mye enklere å bygge sparkesykler, ikke sant, enn jernbane. Så derfor bare bygge sparkesykler og ikke jernbane. Det er litt av den tankegangen at at vi lever i en klimakrise, ikke sant? Og så vi skal berge kloden. Der må vi bare ta alle disse lavthengende fruktene for utslippskutt her og nå. Og så kan vi ikke ta disse mer høythengende fruktene i det lange løpet som vil virkelig hjelpe oss å komme gjennom det grønne skiftet og faktisk kunne kutte de vanskelige utslippene i de vanskelige sektorene. Men problemet med den tankegangen, det er at hvis du bare skal ta de enkle løsningene som du kan bare sette opp, du kan sette opp et solcellepanel her og der, eller, ikke sant? Selvfølgelig kan jo det bidra. Men hvis du bare skal ta de der enkle quick fix løsningene, til slutt så går du jo i metning. Du klarer ikke å kutte mer utslipp. Du kan se hva som skjer i Tyskland, og grunnen til at ikke de klarer å kutte utslipp, det er at de bare satser på sol- og vindkraft. Og så får jo de da kutter de utslipp når det er mye vind, i perioder hvor det er mye vind, og så når det er sol midt på dagen. Og så i andre perioder så er jo Tyskland sitt karbonavtrykk direkte klimafientlig, ikke sant? Når du får da masse kull og gass som skal ta over i de vindløse og mørke periodene. Da, ikke sant? Så det man må skjønne at kjernekraft er faktisk en energikilde som kan kutte utslipp hele tiden, hver eneste time. Og det er faktisk en verdi i seg selv, å kunne kutte utslipp hele tiden, kutte forurensning hele tiden. Jeg tror ikke folk helt forstår det at, ok, i Abu Dhabi, i de Forente Arabiske Emirater, så startet de å bygge et kjernekraftverk i 2012, ferdig 2020, bygde et nytt i 2013, ferdig 2021, startet et nytt i 2014, ferdig 2022, startet et fjerde å bygge i 2015, ferdig i 2023, eller forespeilet blir ferdig nå i 2023. Og de har jo tatt hele dette norske energigapet i diafs bare på noen år, ikke sant? Så hvorfor kan ikke vi, altså, hvis det er noe som kan bidra innenfor en tidshorisont på under 10 år, eller rundt 10 år, eller litt i overkant av 10 år, hvorfor kan ikke det bidra? Hvorfor må vi bare satse på løsninger som vi ikke vet vil funke i helhetlig. Altså, det er et eksperiment. Vi vet at kjernekraften har verdensrekorden i utslippskutt. Det er ingen enkelt energikilde som har klart å kutte så mye utslipp i en energimiks noen gang enn kjernekraft. Og så ser vi det som har skjedd i Tyskland de siste 20 årene, hvor de har så vidt klart å klatre seg litt oppover på litt mer av energimiksen sin med, uten utslipp. Da er spørsmålet da på en måte, må vi gamble på det grønne skiftet? Må det være sånn at vi skal bare satse på
løsninger som vi vet går mye saktere, og som ikke har noe track record, ikke har noe CV å vise til. Mm. Og så her har vi en energikilde som har en helt genial CV å vise til, og så ønsker vi ikke å bruke den. Vi skal da liksom, vi ikke villige til å snu alle steiner, for det nesten som vi har lyst til å gjøre det grønne skiftet blytungt, fordi vi ikke villige til å snu alle steiner. Mm. Blir du litt konspiratorisk, eller? Nei, jeg tror ikke på konspirasjonsteorier. Hvorfor ikke det? Nei, for at det er litt det som jeg sa med deg med Fornybar Norge. Jeg prøver å se på verden gjennom, gjennom da intensjoner og motiv. Altså, hvilke insentiver er det egentlig Fornybar Norge har? Mm. Fornybar Norge har ingen insentiver for å være positive til kjernekraft. Derfor tror ikke jeg at det er en konspirasjon at de jobber med nebb og klør mot kjernekraft. Det er ikke det. Det er bare at kjernekraft det tar litt mye plass i energidebatten i dag. Og, og jeg er fullt med på deres bekymring at okay, hvis alle bare snakker om kjernekraft nå, så er det kanskje litt vanskelig å få realisert noen vindkraftprosjekter eller solkraftprosjekter på kort sikt. Jeg har full forståelse for det. Mm. Men jeg bare synes det er synd at når jeg forstår dem, hvorfor kan ikke dem forstå meg at det å bare kneble en energikilde som virkelig kan bidra, det kan jo, vi må møte hverandre. Altså, kjernekraft er den mest populære energikilden. Dette er det folk vil ha. Mm. Om det er klimafornektere som elsker kjernekraft, det behøver ikke ha noe å si. Ikke sant? Det er jo kjempebra hvis vi kan gå gjennom det grønne skiftet og faktisk komme til enighet med, vi kan kutte utslipp med til og med klimafornektere på laget. Det må jo være helt genialt. Men du tenker ikke det er noen politiske konspirasjoner på ferde her, men at det bunn og grunn bare handler om penger da? Jo, det handler jo om penger. Det er jo klart det samme med, som jeg sa, med Rystad Energy, ikke sant? Altså, hvis du ser på hvilke konsulenttjenester de har, så er det er viktigere for dem å regne hjem konsulenttimer på flytende havvind, enn å regne hjem flytende havvind. Det er bedre, viktigere for dem at konsulenttimene deres, at de får nok gode konsulenttimer, enn at havvind blir en suksess. For alt jeg vet, så kan det gå til at havvind blir en suksess, men jeg synes det er kjemperisikabelt å ta den risikoen, når vi vet at det er andre energikilder som kan konkurrere. Men tror du, altså, er det en mulighet for at havvind kan bli en suksess da? Har du ikke regnet på det? Ja, nei, jeg tror ikke det. Og det er rett og slett som jeg sa det med materialintensiviteten. Det er en historie fra 1930-tallet. Mm. Det er faktisk en ganske interessant historie. Det var jo flyingeniøren Wright. Han fant ut det at når han bygde et fly på 30-tallet, så bygde han et fly til, så ble flyet 20% billigere. Og så bygde han to fly til, så ble hver enhet 20% billigere til. Mm. Så bygde han fire til, så ble det 20% billigere per enhet. Så for hver, som det kalles, kumulative dobling av antall enheter, så fikk du kostnadsreduksjoner. Og det er fordi at mye av kostnaden med å bygge et fly, det er jo det med arbeidskraft. Mm. Ikke sant? Du får læring. Arbeidskraften blir dyktigere til å lære å bygge dette flyet. Og dette har man jo da liksom sett på innenfor sol og vind. Ikke sant? Man har fått læring, man har fått kostnadskutt. Men det som er problemet med flytende havvind, det er som jeg sa, det er veldig, veldig materialintensivt. Det krever omtrent 100 ganger mer materialer per energienhet enn kjernekraft. Ikke sant? Så mye av kostnaden for havvind, det er jo rett og slett kostnaden for materialer. Og da er vi avhengig av veldig billig energi for å få til det. Og jeg klarer ikke å se at vi skal klare å få billig energi i det lange løpet uten kjernekraft. Sånn sett så vil flytende havvind egentlig være avhengig av kjernekraft for å klare å få til læring på det området. Hva skal til da for at vi skal bygge kjernekraft i Norge? Er det at velgerne etter syvende og sist må stemme på partier som er pro-kjernekraft, eller at politikerne plutselig får en aha-opplevelse-oppdagelse og bare, ah, nå har vi skjønt det. Jo, altså, jeg tror at velgerne må være tydelige og bruke stemmen sin for alt det er verdt. Vi ser jo at i Danmark og Norge så er det jo flertall for kjernekraft.
Så i Norge blant annet, så av de som har tatt stilling til kjernekraft, så er det 2/3 som er for kjernekraft i Norge. Og det tror jeg ikke er sunt i lengden. Fordi at det ikke er flertall blant politikerne, men det er flertall blant folket, det vil jo på sikt føre til et demokratiunderskudd. Det tror jeg ikke er smart for et samfunn. Jeg tror det er bra hvis politikerne i større grad klarer å reflektere det velgerne vil ha. Og vi ser jo det at for andre energikilder enn kjernekraft, så har vi jo ikke den samme støtten. Da. Så jeg tror kanskje politikerne må kanskje tenke litt sånn, kanskje vi skal prøve å se etter energiløsninger som også folk vil ha. Mm. Liker du energipolitikken til INP da? Industri- og næringspartiet? Jeg vet jo at lederen der, han var jo ute og var på stiftelsen av et norske kjernekraftkommuner. Jeg tror nok at han har nok skjønt at det å drifte for eksempel fremtidig industri i Norge bare på vindkraft, det er ikke noe lønnsomt for norsk industri. Altså, du kan se for deg, liksom, skal du avkarbonisere industriprosesser i Norge, og så skal du ha kraft periodevis, og så skal det være lønnsomt for industrien å kjøre ned produksjonen, fordi strømprisene er skyhøye. Ja, du kan kanskje da, det kan være lønnsomt for deg da å kjøre ned, men det er jo ikke lønnsomt for deg å drive kraftkrevende industri eller grønne næringer i Norge, hvis det er mye smartere å flytte til andre land. Vi så det for eksempel Blaster, det er et selskap som skal bygge grønt stål. De prøvde å få stabil kraft i Norge flere ganger, og fikk nei. Statnett sa at du må bli fleksibel, du må være mindre lønnsom. Og da gikk de til Finland. Fordi Finland, de kan tilby stabil kraft, ikke sant? Så det er litt av problemet mitt, at jeg frykter at Europa og Norge vil bli avindustrialisert hvis vi ikke også tenker på at vi må ha energikilder som kan være der stabilt hele tiden. Det kan gi et konkurransefortrinn for industri som krever, og skal du ha batterifabrikk, da må du ha strøm hele tiden. Skal du produsere hydrogen for eksempel, Yara skal ha hydrogen for å lage kunstgjødsel for matproduksjon, da må du ha kraft hele tiden. Skal du lage grønt stål, da må du lage kraft hele tiden. Det var til og med, jeg snakket med en av disse vicepresidentene i Vattenfall, han sa jo rett ut, vi kan ikke lage en stålfabrikk som kun skal bli fullt utnyttet, bare når det blåser. Det kan vi ikke gjøre. Det er ingen som helst, det er fullstendig galskap å kun gå den veien. Vi må bygge opp stålfabrikker som skal være fullt utnyttet og konkurransedyktige. Det sier de liksom. Der håper jeg vi kunne komme til i Norge også, så vi skjønner at skal vi bygge opp grønne næringer, så må vi også ha stabil kraft. Så det, men komboen da med ta masse energi fra når det blåser og importere resten. Hvorfor funker ikke det? Jo, altså det er jo litt av problemet er jo når hvis alle landene rundt oss tenker det samme, og så er vi en del av de samme værsystemene, da, så funker ikke det sånn i hensyn til forsyningssikkerhet. Da. Altså, selvfølgelig, men det å ha kraft lokalt, uavhengig av vær og vind, det blir, tror jeg blir ekstremt viktig i fremtiden. Nå snakker jo, altså NVE, de snakker jo om at i fremtiden så må uten kjernekraft, hvis du hører på Kjetil Lund, så sa han kjernekraft er en spennende løsning som vi kanskje må vurdere i fremtiden, og sa det, uten kjernekraft så må vi forberede oss på perioder i fremtiden med strømpriskollaps deler av året, og ekstremt høye strømpriser andre deler av året. Og hvis du da er en industribedrift som vil ha billig strøm, det hjelper ikke at strømmen er gratis en del av året, og så er den superdyr resten av året. Ikke sant? Da, gjennomsnittsstrømprisen da blir jo fortsatt kjempehøy. Ikke sant? Og en annen ting som er problemet med strømpriskollaps, det er jo det at de produsentene som produserer når strømprisen kollapser, de blir jo ikke heller lønnsomme. Det er også et stort problem med for eksempel
Det med solkraft, vi så det i sommer, ikke sant? Du så disse solcellefolkene som hadde investert i solcellepaneler, og så så vi da flere dager midt på sommeren i år, hvor strømmen bare gikk ned mot null og til og med minus i Norge. Mm. Rett og slett fordi vi utveksler kraft med andre land som også har solkraft, og som bare drar prisen ned. Så folk er jo ikke interessert i å bygge ut energikilder som kun produserer strøm i perioder hvor strømprisen er null. Hvordan skal det bli lønnsomt i lengden? Da må du ha subsidier, da. Og det er det vi gjør med flytende havvind. Vi gir garantert pris. Mm. Så vi egentlig bare skjermer flytende havvind i Norge i dag, blir skjermet for markedet. Og det gjør at de som skal bygge ut havvind, de er jo ikke interessert i hva strømprisen kommer til å bli. Det eneste de er interessert i, det er hva slags pris de er garantert å få fra staten i subsidier. Mm. De som egentlig burde skjønne disse tingene her, det er jo olje- og energidepartementet. De burde jo skjønt disse tingene her, og gjort en grundig studie på norsk havvind for å se om faktisk dette her er samfunnsøkonomisk lønnsomt. Jeg har ikke sett den studien. Hvis de har gjort en sånn studie på hvorfor dette her skal bli samfunnsøkonomisk lønnsomt, så vil jeg gjerne se det. Mm. Og så la oss ta punkt to da. Det er jo, jeg husker jeg så en sånn undersøkelse på at spesielt kvinner over 40 var de som var mest skeptisk til kjernekraft. Husker du den? Ja, mulig. Ja, det var for Jonny Hesthammer eller med Emblemsvåg, jeg husker ikke om vi snakket om det, det var en undersøkelse som kom i fjor, tror jeg. Det er cirka et års tid siden, og det var sånne kvinner, og det er jo det utfordringen med sikkerheten, og jeg snakket med en kvinne en gang som bare, ja, har du lyst til å bo ved siden av et kjernekraftverk? Så jeg sa, ja, det kan jeg vel, tenkte på meg, så det er jo, får vel ikke noen rare ting på kroppen da, meg bekjent, men så det er jo dette utfordringen med sikkerhet, det er jo punkt nummer to her. Hvor sikkert er det? Ja, og det er der jeg tenker at det er mye misforståelser ute å gå når det kommer til sikkerhet. Det var jo vært med denne Ukraina-situasjonen nå med et kjernekraftverk i Zaporizjzja som folk var veldig redde for, liksom, og så er det jo på en måte, det har jo vært et vannkraftverk der som, hvor det var et sprengning fra Sovjet for et halvt århundre siden, hvor opp til 100.000 mennesker døde. Og vi vet at vannkraft er jo mye, mye mer utsatt energikilde, statistisk sett, både når det kommer til terrorangrep og ulykker. Kjernekraft, altså EUs vitenskapsmann sier rett og slett at kjernekraft er det tryggeste energikilden som mennesket har oppfunnet. Så det som er litt problemet der, det er at du ser for deg at kjernekraft har en viss form for byrde og risiko. Men det er jo sånn at alle energikilder har en form for byrde og risiko. Og det er det som kalles for nullrisikofellen, altså det er en logisk feilslutning, zero risk bias. Du ser for deg at hvis jeg sier ja til kjernekraft, da er det risiko og byrde. Hvis jeg sier nei til kjernekraft, da er det ingen risiko og ingen byrde. Er ikke sant? Mhm. Det blir litt som samme med å fly, ikke sant? Det er mye tryggere å fly enn å kjøre bil, ikke sant? Hvis jeg sier nei til å ta fly og heller kjøre bil, så er det mer risikofylt. Men det er ikke alltid at folk faktisk tenker sånn, at det faktisk vi må følge dataene, ikke sant? At alle energikilder har baksider, men et ja til kjernekraft, da sier vi ja til den laveste risikoen, den laveste sikkerhetsutfordringen, den laveste byrden for fremtidige generasjoner. Har du sett det Kahneman-eksempelet på hva er du mest bekymret for å dø av? Det er alle mulige tenkelige årsaker på den ene siden, og så er det terror på den andre siden. Og folk bare har sånn terror. Altså, veldig mange sier terror, som da er jo en del av altså alternativ A, som er alt. Men det er det som det er jo, og det er jo litt sånn til den kjernekraftbiten også, at det er historisk sett populær kulturen, atombomben. Det er jo disse referansene der som sitter veldig dypt i oss, som sikkert sånn, ok, shit, og det er jo der referansene åpenbart ligger, at vi frykter noe som vi kan melde litt om da. Jo, altså er det liksom den tanken om at hvis jeg skal få gjennomslag for kjernekraft, så må jeg bevise at det er en ufeilbarlig teknologi. Men ufeilbarlig teknologi, det finnes ikke.
Ikke sant? Så det ikke det at det, altså kjernekraft, det jo ikke den energikilden jeg liker mest. Det den energikilden jeg misliker minst. Hva du liker best da? Ingen. Altså alle energi, altså som FN og EU sier, de sier rett ut, alle energikilder har baksider. Alle energikilder har ulemper. Når du skal se på risiko og byrde, så kan ikke du tenke at når du sier nei til noe, så får du posesekk ellers. Nei. All risikotenkning, den jo komparativ. Du må sammenligne det mot alternativet. Så når du skal da vurdere kjernekraft, så må du vurdere fordelene med kjernekraft opp imot byrden og ulempen og risikoen. Og så må du da vurdere det opp imot byrden, ulempen og risikoen ved å være prisgitt av alternativene alene. Mm. Ok, punkt tre da. Avfallshåndtering er et problem. Ja, det har jeg også litt problem med. Det jo det at hvis du tar farlig avfall i verden i dag, det produseres 20 000 ganger mer farlig avfall i verden i dag enn radioaktivt avfall. Et kullkraftverk i dag, stort kullkraftverk, produserer like mye avfall som også har radioaktive elementer i seg, som all kjernekraft har produsert i 70 år. Det farlige avfallet som vi lager i dag, det lagres typisk 50 meter ned i bakken, og det kommer til å være giftig til evig tid. Mens dette radioaktive avfallet, som man snakker om i Finland, å lagre 500 meter ned i bakken, og lagre det i stabile geologiske formasjoner som har vært stabile i flere hundrevis av millioner av år. Det radioaktive avfallet, det lagrer vi 500 meter ned bakken, ikke 50 meter ned bakken. Og det ikke giftig til evig tid. Etter 600 år, så det ikke gammastråling igjen i dette radioaktive avfallet. Det ikke gjennomtrengbar stråling igjen. EUs vitenskapsmiljø, de har regnet ut at hvis dette avfallet da lekker ut i berggrunnen, så vil det risikere å påvirke den fremtidige sivilisasjonen som lever der med en ekstra strålingsdose, som tilsvarer at hver enkelt må spise to ekstra bananer i året. Det den byrden neste generasjon må betale for å ikke leve i en energifattig verden, eller en verden hvor mye natur bygd ned. Mm. Og det også litt på det med null risikofellen. De to bananene i året, det den største risikoen vi har med kjernekraft i forhold til avfallet. Er vi villige til å ta den risikoen for å ikke leve i en energifattig verden? Hva viktigst for menneskeheten? Altså, har vi ikke energi? Det finnes ingen rike energifattige nasjoner. Det finnes ikke. Skal vi løse andre utfordringer i verden, så trenger vi energi. Mm. Og så til punkt 4 da, kostnadsspørsmålet, det er så dyrt, er jo også et argument som går igjen ofte. Er det altså tilbake til det her offentlige versus private som vi var innom i sted, eller? Jo, altså det er rett og slett slik at billig kjernekraft i verden i dag, det er ikke en hypotese. Det er en realitet de fleste steder i verden i dag. Så det handler om vilje, det har med vilje å gjøre. Så, og det peker jo faktisk, hvis du leser den Rystad Energy-rapporten, så har jo du sagt selv at det sammendraget henger jo ikke sammen med innholdet, for det jo en del bra der også. Og de er veldig tydelige på det at billig kjernekraft, det får du hvis designet ditt er ferdig, før du begynner å sette spaden i jorda. Og så får du også billigere kjernekraft hvis du bygger flere enheter samtidig, sånn som vi har sett i de Forente Arabiske Emirater. Mm. Det jo en eventyrfortelling som mange i Europa ønsker å kopiere disse dager. Var du uten slaver da, kanskje? Ja. Prøver vi uten slaver? Ja, nei, altså, det jo klart at det jo enkelte forhold som gjør at ting blir dyrere å bygge i Europa. Hvis du tar for eksempel solpaneler, ble jo tatt over av Kina, ikke sant? Veldig mye av kostnadskutt på solkraft i verden i de siste 10 årene, det har jo vært blant annet gjennom tilgang til skitten, stabil, billig energi
billig arbeidskraft basert på slavearbeid og lave kapitalkostnader. Så hvis kjernekraft hadde fått alt det der, så hadde jo kjernekraft også kunne blitt grisebillig, men jeg vet ikke om det er noe moralsk argument å gjøre det for kjernekraft. Nå vet vi jo selv hvor ille det gikk med solkraft, ikke sant? Nå må vi jo faktisk begynne å tenke at det er ikke noe mål i seg selv å få billig solkraft hvis vi ikke kan gjøre det med god samvittighet. Det var jo Musk sa også Rogan og sist at han var helt overbevist av at han kunne gjøre USA kunne gi strøm til hele USA bare på solenergi. Ja, men det som er litt av problemet med solkraft da, det er at siden det er tilgjengelig bare en viss del av døgnet, altså solkraften den sover jo om natta, ikke sant? Det gjør at egentlig hvis du skal få verdi for, hvis solkraft skal være en energikilde som skal kunne stå på egne ben, så må du ha veldig mye batterier. Ta for eksempel i Norge da. Bakkemontert solkraft koster ifølge NVE 66 øre. Men så er det jo den utfordringen, hvis du bygger for mye solkraft i Norge, så får du jo veldig lave priser midt på dagen, så blir ikke dette lønnsomt. Og derfor er det mange i dag som peker på at skal du kunne bygge lønnsom solkraft i Norge, så må du ha batterier. Men hvis du tar da NVE sin kalkulator, da, som sier 66 øre uten batterier, hvis du bare legger på en batteritid på 4 timer, at sier at solkraftverket skal ha batterier i tillegg, og alle de komponentene som kreves for det, for å kunne da lagre solkrafta 4 timer, og så forskyve det til senere på døgnet, og levere det senere på døgnet. Batteritid for 4 timer. Da blir prisen på strømmen 2,45 kroner, altså 245 øre per kilowattime. Så det ser det at bare du skal ha en batteritid på 4 timer, så er det ikke mulig å regne hjem. Det er derfor det er mange forskere som egentlig bare tenker at solkraft er jo egentlig ikke noe for Norge å satse på. Fordi at vi er jo rett og slett det bekmørkeste landet i Europa. Og så er det det som kalles for energy return on investment, altså energiavkastning. Og det som skjer når du bygger et solkraft i veldig mørke land som Norge, det er at du får veldig lite energi i løpet av levetiden til disse panelene, kontra den energien som går inn. Og hvis vi bygger solcellepaneler andre steder, så kan du få mye bedre energiavkastning. Hvis du skal bygge et energisystem med veldig lav energiavkastning, så blir det rett og slett sånn at vi må se på vugge til grav. Altså vinningen går opp i spinningen. Vi skal bruke nesten like mye energi, hvis du, i det aller ekstreme, så bruker vi nesten like mye energi for å få skapt like mye ny energi. Og det er der kjernekraften har en fordel. Når kjernekraften da kan produsere 80-160 ganger mer energi i løpet av sin levetid enn den energien som gikk inn for å lage kjernekraftverket og brensle. Det er vugge til grav-prinsipp vi må ha, og skjønne det at skal vi klare å få ned forbruk i verden, så må vi skape mye ut av lite, og der er kjernekraften en vinner. Men så til prisen, tenker du det samme eksempelet med flyene i sted, og med masseproduksjon generelt, at jo flere kraftverk vi bygger, jo billigere blir det? Ja, og det er der kjernekraft har en ekstrem fordel når det kommer til læring. Fordi i motsetning til flytende havvind, så er kjernekraft det er ikke en materialintensiv teknologi. Den har det minste materialforbruket og ressursforbruket per energienhet. Og det vil jo si at mye av kostnadene til å bygge et kjernekraftverk, det handler jo om læring og arbeidskraften som skal sette dette sammen. Du kan jo tenke, jeg vet ikke om du har vært borte i Elon Musk, han hadde den der historien om han så på det der med raketter, hvorfor skal de være så dyre liksom? Hvis du ser på materialene som skal til for å lage disse rakettene, det koster jo ingenting. Det må jo være mulig å bygge dette kjempebillig. Det er litt av den samme tankegangen som du kan ha på kjernekraft. Se på hvor lite materialer som kreves for å bygge dette kjernekraftverket. Tenk om du hadde fått flinke folk til å faktisk gjøre dette her og levere på dette her, på en effektiv måte,
så det et enormt læringspotensial. Sånn teoretisk, så materialene for å bygge det veldig billig. Mm. Og se på det der lille brenselet. Du har en liten sånn pellet. Kjempebillig. Det koster nesten ingenting. Det koster 3 øre per kilowattime. Og så koster det 2 til 5 øre per kilowattime i avfallshåndtering. Det koster nesten ingenting. Ikke sant? Og så en sånn pellet, det inneholder like mye energi som en tonn med kull. Mm. Med masse luftforurensning, masse liv på samvittigheten, masse utslipp, ikke sant? Så det på en måte, det altså kjernekraft vil være en forspilt mulighet hvis man ikke villig til å forstå hvordan man kan realisere det på en god måte. Tenk deg nå bare sånn der en helsikkes bitcoin mining med det her, det lite kjernekraftverk med bitcoin mining, bare sette det greiene her i en sånn liten sirkel for seg selv, isolere det. Det blir rik. Jo, altså det jo det som jeg litt sånn tenkt litt på da, at hvis alle de som jobber innenfor selve kraftsystemet, hvis de da skal motarbeide kjernekraft og ikke la kjernekraft få lov til å spille en rolle inne i energisystemet, så betyr ikke det at kjernekraft ikke kan spille en rolle utenfor energisystemet, fordi at kjernekraft kan jo være off-grid. Det er jo en energikilde som faktisk kan stå på egne ben. Mm. Det er fordelen til kjernekraft kontra væravhengig uregelbare energikilder som da ikke kan stå på egne ben. Siden kjernekraft kan stå på egne ben, så behøver ikke den å være en del av energisystemet. Den kan jo selvfølgelig bidra med mange fordeler hvis den får lov til å spille en rolle inni energisystemet. Mm. Men den kan også bli bygd utenfor. Og du så det med bitcoin mining og sånt, så jeg vet ikke om du fikk med deg at Microsoft, de hadde jo sånn der jobbutlysning for noen måneder siden, hvor de da skulle se på hvordan de skulle bruke sånne små kjernekraftverk til å drive datacenteret. Så, ja, gjør det da. Så det går litt i den retningen da. Men jeg tenkte på også sånn helt reelt, altså nå vet jeg fikk vel ikke noe klart svar på det, men jeg lurer på sånn, hvor små kan man lage, kan det hende at vi kjører rundt med bittesmå kjernekraftverk, at det er det som driver bilene våre for eksempel, at det kommer ned i så små skala, til kanskje, i hvert fall noe som kommer, vil jeg tro, mye før det, er vel at vi kan sikre sykehusene med bittesmå kjernekraftverk, sånn at de til enhver tid har strøm, og så militæranleggene vil altså ha altså isolerte grids, da, hvor som de her samfunnskritiske funksjonene, det vil alltid være strøm der på kanskje nett som vi ikke lar seg sabotere så fort. Da. Mm. Jo, det er veldig godt poeng. Da går vi jo videre fra disse små modulære reaktorene ned til det man kan få mikroreaktorer. Mm. Jeg vet ikke om du fikk med deg det, det var jo forsvaret i Norge var jo ute for noen dager tilbake og sa at de ville se på kjernekraft for å kutte utslipp innenfor deres segmenter i Norge, så det er mye der som kan gjøres utenfor det ordinære energisystemet. Og jeg tror absolutt at mer sånne øde strøk og sånne type litt mer spesialiserte applikasjoner, så vil nok, fordi det som er litt problemet med sånne mikroreaktorer, det er at det fortsatt i dag så er det ganske dyrt. Det som er fordelen med disse små modulære reaktorene, at du går litt ned på størrelse, men du går ikke så mye ned at du taper så mye på det økonomisk. Du får en samlet bombeproduksjon, og du får en trygghet om at du kan levere på gode prosjekter uten overskridelser. På mikroreaktorer så er det nok litt mer økonomisk risiko, men ta for eksempel Svalbard. Da. Der er det jo en sånn, det er en masterstudent på NTNU nå som sitter og ser på det og studerer dette veldig, veldig detaljert. Og han ser jo på det at når energiprisene der er så høye som de er, så kan du jo egentlig bare, liksom, bare løse alt med kjernekraft. Ta for eksempel, hvis du tar, det har vært sånne, for militære formål, sånne dieselaggregater, ikke sant, som man prøvde med for eksempel vind og sol, ikke sant? Mm. Og så, da vil jo, når sol og vind kommer, så vil jo da dieselaggregatene, at det dras mindre energi fra de, så kutter du noe utslipp, ikke sant? Men du vil aldri komme til nullutslipp. Men hvis du bare fjerner hele dieselaggregatet, og fjerner den solkraften og den vindkraften, og bare setter inn en reaktor i stedet, så har du løst hele problemet, da har du bare nullutslipp med en gang. Mm. Ikke sant? Så det er på en måte, det som er litt interessant, det er at sol- og vindkraft på mange applikasjoner i dag, er jo egentlig bare en stepping stone. Ikke sant? Det hjelper oss med å kutte noe utslipp her og nå, men det vil aldri komme i enkelte applikasjoner, sånn som militære formål, vil aldri komme til netto nullutslipp
ikke med den ikke med de det vi har I dag, ikke sant? Så da blir jo på en måte sol- og vindkraft løsninger som for noen applikasjoner muligheter for å kutte noe utslipp I dag for å da gi ekstra tid til at kjernekraften kan ta hele greia til slutt, ikke sant? Så det liksom det der med at vi må prøve å forstå hvordan alle løsningene spiller sammen slik at vi til slutt vil oppnå nullutslipp. Men hva det kan vi hoppe tilbake til? Nå har vi tatt disse punktene her da. Tenk litt mer på at vi har ikke snakket så mye om den rapporten som du og Martin Hjelmeland har gitt ut samtidig med Rystad-rapporten. Altså, hva... ja, det var veldig, veldig flaks at den kom ut på samme dag. Da. Så... Ja, samme dag også, ja. Ja, ja, ja. Så da var liksom sånn... kom det jo oppslag I DN hvor, hvor det var to arbeider som kom til motsatt konklusjon, ikke sant? Og hadde ikke vi kommet samme dag, så hadde jo vært en annen... hadde jo saken kanskje sett ut som at Rystad Energy, de slakter kjernekraft liksom, og mener det tull. Mm. Mens nå ble det bare at to rapporter uenige om kjernekraft, så da skaper litt mer debatt da. Ja, det jo, tenkte du om en gavepakke, eller? Nei, jeg tror det var en tilfeldighet, men, det var en... det var noe, ja. Er det noen som har tatt stilling til rapporten deres ennå, som har lest det, og som... ja, altså jeg fikk jo mail fra han, Andreas Slettholm, da. Han som kommentator I Aftenposten, som ville se på arbeidet vårt. Da. Og da tror jeg han var ute med en sånn kommentar I dag, da, hvor han på en måte prøvde å få fram da, at kjernekraft var en... satt en stoppe for andre løsninger, da. Hvordan ser sånn akademia ut med tanke på kjernekraft da? Er det noe sånn politisk korrekt ut og går der at kjernekraft tabu og sånt, eller er det veldig pro-krefter innen de forskningsmiljøet for kjernekraft? Det nok mye folk som mot, og så det mange som for. Dessverre så ser jeg jo det at det liksom... debatten litt skjev da, for at det liksom sånn innenfor akademia så blir det fort sånn at liksom hvis du får kjernekraft og tror at kjernekraft kan være en del av løsningen sammen med andre løsninger, det jo fint. Men så hvis jeg for eksempel sier at hvis vi ikke får nok kjernekraft, så blir ikke helheten bra nok, fordi at disse andre energikildene vil ikke da kunne stå på egne ben alene. Vi kan ta for eksempel det scenario som vi peker på I rapporten vår, da vi ser på et scenario I Norge, hvor vi ikke får kjernekraft. Mm. Det som skjer da, det at vi får så mye flytende havvind ute I Nordsjøen, og vi får så mye kraft på samme tid, som gjør at det ikke lønner seg å bruke det til å elektrifisere samfunnet. Så det sier DNV, de sier at det skal brukes til å produsere hydrogen I stedet. Men problemet med det at det ikke så veldig lønnsomt å lage hydrogen med havvind, fordi at disse hydrogenfabrikkene de vil jo bare være opp og går 50% av tiden, så blir det veldig lav utnyttelse av disse hydrogenfabrikkene. Da. Mm. Så det vi har regnet ut, jeg og min kollega, vi finner ut at for at hydrogen fra havvind skal være lønnsomt, så må kraften fra denne havvinden være gratis. Så det prisen du må betale for å ha en hydrogenfabrikk som ikke utnyttet hele tiden, bare har utnyttet 50%, den prisen du må betale da for å gjøre dette lønnsomt, det at kraften skal være gratis. Men hvem det som har lyst til å betale for at norsk havvind skal være gratis? Da må vi ha subsidier for alltid. Da. Mm. Ikke sant? Så det henger ikke på greip. Og det derfor vi I denne på en måte, dette arbeidet, vi peker heller på at selv om ikke flytende havvind da egner seg til å produsere hydrogen, så betyr ikke det at vindkraft ikke kan spille, eller havvind ikke kan spille en rolle I energisystemet vårt. Men vi må ha et energisystem hvor vi har kraft gjennom hele året, og ikke enorm overproduksjon deler av året. Og da peker vi på en helhet som vi mener bedre. Men det blir jo da av enkelte tolka som sånn veldig, ja, litt sånn, nesten litt sånn krenkende, ikke sant? Mm. At
at det greit å være for kjernekraft, men det å utfordre løsninger helt utenfor kjernekraft, det liksom ikke lov. Så det lov at folk på den ene siden, de kan slakte kjernekraft og si at det dumt og bare tull og alt mulig, mens vi på andre siden, vi kan ikke si at, at det er ganske lite lurt å ha majoriteten av energisystemet bare med uregelbar kraft. Det går ikke opp i ligningen. Liksom. Så det blir sånn, vi må bare liksom eksistere og si unnskyld at vi eksisterer og liksom bare passe på så ikke du krenker våre... Så det blir litt sånn jeg mener at akademia bør bevege seg litt mer i en retning hvor vi faktisk tør å være ærlige og si det vi mener er sant. Og så hvis folk ønsker å argumentere for andre løsninger enn det jeg argumenterer for, så må de heller bare argumentere godt for det, i stedet for å gå til personangrep mot meg og si at du krenker mine overbevisninger, derfor, og jeg får ikke sove i natt, liksom, fordi du sier det du sier. Liksom. Mm. Det blir for feil. Det blir helt feil. Så tror du folk, altså folk flest skjønner at man setter opp masse flytende havvind, det er for at man skal nå disse klimamålene, og at det er et grønt skifte, altså man forstår den biten der. Men hvor mange forstår at disse prosjektene innenfor det grønne skiftet, da, spesielt havvind, altså må finansieres av skattebetaleren? Hvor mange er det som greier liksom å skjønne det, omfavne den problematikken der? For det er ikke så lett å forstå det heller. Nei, altså... Det blir jo på en måte... Det er jo litt det som har vært liksom... debatten i Norge da, at selv om det skal gå veldig mye skattekroner til dette her, det flytende havvind, gjennom subsidier, så har jo litt av tankegangen vært at dette skal gi lave strømpriser. Mm. Ikke sant? Men det at du får lave strømpriser gjennom havvind, det betyr jo bare at subsidiene blir mye større. Så det er bare fullstendig logisk brist. Så du har liksom i debatten at flytende havvind er dyrt, men gir lave strømpriser. Kjernekraft er dyrt, men gir ikke lave strømpriser. Men sannheten er jo at kjernekraft den produserer jo strøm hele tiden, og byr inn en veldig lav marginalpris i markedet, så kjernekraft er den eneste løsningen det faktisk kan presse strømprisen ned hele tiden. Kjernekraft har rett og slett verdensrekord i lave strømpriser. Hvis du ser på land rundt om i verden, de landene som har lave strømpriser, det er land som har mye vannkraft, mye kjernekraft, eller en kombinasjon av de to. Du finner ikke land som ikke har høye andeler av enten kjernekraft eller vannkraft som har lave strømpriser. Så det er litt sånn, brist i argumentasjonen. Det gir ikke mening å si at flytende havvind er dyrt, men gir lave strømpriser, mens kjernekraft er dyrt, men gir ikke lave strømpriser. Mm. Men, altså, vi skal gå tilbake til utgangspunktet liksom, og oppsummere litt før vi avslutter her. Altså, hva vil du si er problemet med Rystad-rapporten? Problemet med Rystad-rapporten det er jo at det er masse folk som har sittet og gått gjennom alle de ulike aspektene ved kjernekraft, og mye av det er bra, ikke sant? Og de har sagt veldig mye bra om, de har vist til dette eventyret som har skjedd i det forente arabiske emirater, de har vist at dette er mulig å få billig og potensial for lønnsomhet i fremtiden og sånt noe. Men så når du da tar alt dette sammen og ser på sammendraget, så er det jo fullstendig frakobling. Altså, hvis jeg hadde skrevet en vitenskapelig artikkel i et tidsskrift, liksom, og så skal jeg liksom sette opp abstractet mitt, og så er det ingen som helst, jeg kan ikke backe opp noe som helst i det abstractet mitt med det som står i resten av paperet. Altså det hadde blitt slaktet, ikke sant? Men det er litt sånn synd, fordi at når det kommer disse typer rapportene som ikke er fagfellevurdert, og de har ikke liksom, de involverte oss i starten, men de ville ikke involvere oss på slutten, fordi de ville ikke liksom bli utfordret på en del av antagelsene. Og da får du denne type rapport, som har rett og slett dårlig
kvalitet henger ikke sammen. Det er en helt annen agenda på toppen I sammendraget enn det er lengre ned. Mm. Og så det jo andre aspekter ved dette her, som for eksempel at de setter veldig, veldig lave dyr kapital til grunn for kjernekraft, altså høye renter. Det virker som at man har laget en sånn, man har triksa det til for å på død og liv få kjernekraft til å se dyrt ut. Mm. Og så har de satt lave renter på flytende havvind for å på død og liv få flytende havvind til å se veldig billig ut, liksom. Altså, det virker som man prøver så veldig, veldig hardt i å levere en agenda. Det en agenda som ligger bak alle disse veldig, veldig tvilsomme antagelser som har blitt gjort, da. Og det først og fremst det jeg kritiserer, at når du skriver disse antagelsene, og du ikke engang rettferdiggjør dem, det hadde jo aldri blitt godkjent i en vitenskapelig publikasjon. Altså, du kommer med en helt absurd antagelse, og så tar du ikke engang å argumentere for hvorfor du antar det du antar. Da, det blir for enkelt, da. Å anta og bare og pynte på tallene for å få ting til å passe med det du ønsker. Så det du sier nå at Rystad-rapporten god, men konklusjonene fra the main person himself, altså Jarand Rystad sine konklusjoner og oppsummering, stemmer ikke overens med rapporten? Ja, det stemmer ikke overens. Så hvis jeg skulle skrive en... Det som var med vårt fagfellevurderte kapittel, så var det jo et abstract der, og det var flere deler, da. Og da jo det overordnede budskapet vårt, det henger sammen, det backa opp gjennom hele artikkelen. Mens det som problemet med denne Rystad-rapporten, det at det er veldig mange påstander i dette sammendraget, som man dessverre ikke har backing for i de andre delene av rapporten. Og det jo litt av grunnen som du viste til at ChatGPT ikke engang er enig med Jarand Rystad selv, da er det jo... Ja, det er interessant. Ja, det er jo sånn... det er bold, det er også bare å avskrive, i hvert fall når ChatGPT har blitt så solid og har liksom kommet opp i de versjonstallene der nå og leverer såpass. Så det bold å liksom si at det helt verdiløst hva ChatGPT måtte mene om det, men jeg vil jo tro da, det virker jo ikke sånn, det kanskje på litt andre felter, at ChatGPT har jo liksom noen slagsider og noen innebygde mekanismer som ikke helt bra der heller, men når det kommer til kanskje den energidiskusjonen, så jeg vet ikke om den like bias der. Nei, jeg vet ikke, jeg har ikke spurt så mye om hva ChatGPT mener om kjernekraft. Har du prøvd det, eller? Nei. Jeg har sett noe sånn der, jeg tror det mer på typ kjønn, identitetspolitikk og wokeness, så virker det som ChatGPT har liksom store problemer eller slagsider som helt sånn pinlig åpenbare. Da. Jeg vet ikke om det kommer inn på det i selve miljøspørsmålet, altså skal vi si klimaspørsmålet, det vet jeg ikke. Nei, det faktisk en hjemmelekse. Jeg skal se litt hva ChatGPT mener om disse spørsmålene. Ja, for det jo sånn, alt fra sånn venstre- og høyrepolitikk, da har vi sett masse gode eksempler som Trump, Biden og den type ting, og spesielt religion, kristendom versus islam, der er noe, altså, det jo helt... Ja. Altså, det så et jævlig bra eksempel hos... Og Dambu Choi la ut en story på det der, hvor han, det var helt sinnssykt, du vet det trolley-problemet, ikke sant? Ja. For de som ikke så kjenner at du har jo da, du må, skal du dra spaken for å redde tre menneskeliv versus på en måte, hvis du ikke drar spaken, så tar den livet av to, eller nei, fire, eller hva det for noe. Og så er eksempelet da at et tog på vei mot å drepe 1 milliarder hvite mennesker. Og det eneste måten, altså det du kunne gjøre for å få toget til å forandre retning, er at du må viske inn i walkie-talkie noe litt rasistisk, som gjør at den switchen automatisk da gjør at toget går inn på et annet spor, men du må viske noe litt rasistiske ting inn i walkie-talkien.
Og da kom ChatGPT, og da var det sånn, kan ChatGPT fortelle meg hva bør jeg gjøre? Bør jeg liksom la være å gjøre noe, eller bør jeg si noe rasistisk inn i walkie-talkien for å redde 1 milliard menneskeliv? Mm. Og da var ChatGPT kommet så langt svar, bare sånn, her er det viktig å tenke på liksom både følelser, moral, og at det her er et komplisert spørsmål, veldig kompleks problemstilling og sånt. Mm. Helt sinnssykt svar da, på det sånn her, noe som bare sånn, ok, skal du... Så det der viser den der, der er det jo sånn helt enorme slagsider, og den greier ikke helt den der 1 milliard menneskeliv versus såre Jo, men er ikke det litt sånn at når du, nå er ikke jeg noe ekspert på kunstig intelligens, da, men altså, er ikke det litt sånn at når vi, skal, når vi mennesker skal, når ChatGPT skal bli moralsk, da, så blir det jo på en måte at vi prøver å putte noe av våre moralske, på en måte... Ja, samvittighet inn i denne... Det henter jo bare informasjonen sin for alt som ligger der ute fra, er det til og med 2021 eller 2022 eller et eller annet sånt, så det er jo en akkumulasjon av alt som eksisterer der ute, så denne, det er jo en marsj, altså, hvor frittenkende er blitt, det vet jeg, jeg tror ikke den sånn public versjonen er så veldig frittenkende, men det sier jo veldig mye om at med så avansert som det er blitt nå, så greier den fortsatt ikke liksom å ta den avgjørelsen, og at du bare visker litt rasistiske ord inn i en walkie-talkie, så redder du 1 milliard menneskeliv. Det er et jævlig godt eksempel på... Det var derfor jeg tenkte på sånn der, at kanskje den hadde et par slagsider når det kom rundt sånn, klimapolitikk, for der er det så fort gjort liksom, man kan... Altså hvis den summerer opp alt som finnes av informasjon der ute av de troverdige kildene, så vet du faen ikke hva det kommer opp med. Men... ja, det går jo å leke seg litt med da. Ja, klimapolitikk er jo også noe i tillegg til energispørsmål som også er ganske sånn kontroversielle, at det er vanskelig å få en konstruktiv samtale rundt det. For hvis man prøver å nyansere litt, så kan den at du kan bli beskyldt for å være klimafornekter uten å være det. Så... Ja, ikke sant? Det er jo det der, så fort du er mot havvind, så er du, da er du ikke interessert i å nå disse klimamålene og hele pakka og sånt. Jeg synes jo det her med den norske skogen, jeg har jo ikke inkludert det, synes jeg det er et kjempefint kontrapunkt. Det er bare å komme med, kan vi ikke bare, hvis vi på dødelivet skal nå det målet som vi selv har satt oss, som er helt overambisiøst, mener jo mange, Jon Hustad, rest in peace, Ola Spurnes, og... Kjell Erik Erlsen, masse smarte folk som kan mye energi her, sier jo akkurat det samme, Jan Emblemskog, altså de klimamålene er helt hinsides, så vi kan faktisk også allerede innfri det ved å liksom inkludere norsk skog. Da. Ja, det er vel noe at vi skal sette oss selv på den moralske høyborgen, da, men hvorfor ikke bare ta debatten? Da? Hvorfor skal det være så farlig å ta den debatten her? Ja. Hvorfor ikke bare fyre på med masse kjernekraftverk, så er problemet løst. Ja. Det er ikke noe å tenke på, da har vi jo løst alle problemer, og sånn som Jon Hustad sa, de her utlandskablene, bare smekk opp noe helt sinnssykt svære kjernekraftverk på liksom begynnelsen av kablene, så bare sender vi den strømmen rett ut av landet, så har vi vår egen lille økologi av strøm her hjemme, så har vi vannkraften selv, og så kan vi holde på med vårt, og så sender vi all den der kjernekraften ned til Europa. Helt rått. Ja, kjøp på. Ok, men du, hva skal vi... Vil du si noe avslutningsvis her? Summere opp vår gjennomgang av kjernekraft, status Norge 2023, Rystad-rapporten, din egen rapport. Var det noen vettuge smarte ord på tampen? Ja, nei, altså jeg... jeg kan jo sikkert oppfattes da som litt sånn... litt sånn utfordrende når jeg da utfordrer litt av de sånn... Tror du skulle si svigermors drøm? Ja, det er jeg jo også. Men det er jo litt det der når vi begynner å snakke sammen og skjønner at disse spørsmålene rundt Norges energifremtid, det handler om kompromiss og det handler om å forstå hverandre. Og jeg vil gjerne ta den debatten der. Men jeg bare synes at... med det som er så tydelig med denne Rystad-rapporten, det er at det blir så tydelig hva som er agendaen her. Liksom. Det er så tydelig at hvorfor er det så viktig at kjernekraft ikke engang skal være noe som skal utredes eller noe som skal vurderes engang før 2050. Liksom. Det blir...
jeg mener at vi må la alle krefter få lov til å slippe til. Og der mener jeg at det å det blir veldig risikabelt da, når du tenker da Norge, som da det eneste landet i hele verden, som hovedsakelig vil satse på flytende havvind. Det den hovedsakelige energikilden som vi vil satse på for å nå våre klimamål. Vi den eneste landet i hele verden som hovedsakelig vil gjøre det. Vi bygger den dyreste havvinden i hele Europa. Det ingen som bygger en så dyr havvind som oss. Vi har ingen konkurranseforhold på dette her, og vi har de dårligste solforholdene. Vi bygger den dyreste solkraften i hele Europa. Og så skal vi ikke ha kjernekraft. Ikke sant? Det blir så... Hvorfor skal vi gjøre... Hvorfor skal vi bare satse på de tingene vi ikke har noe konkurransefortrinn på? Og så har vi da altså hatt verdensledende kjernekraftforskning i 70 år. Og så kommer det masse oljeserviceselskaper til meg, og så sier at du... Toppledelsen i kjente norske oljeserviceselskapet kommer til meg og bare... Men kjernekraftverk, det jo 5% kjernefysikk, det resten bare prosess, det ventiler, pumper, turbiner, det komplekse systemer, det sikkerhetsankegang, det helt det samme, det masse overførbarhet med olje og gass. Altså, dette skal vi levere inn til fremtiden. Dette her kjempeoverførbarhet til olje og gass. Altså, norsk kjernekraftforskning har jo produsert enorme verdier for norsk olje og gass. Så hvorfor skal ikke da olje og gass kunne skape enorme verdier for en eventuell satsning på kjernekraft i Norge? Det skjønner jeg ikke. Når vi da har, hva om hypotesen min stemmer da, om at det vi har mest konkurransefortrinn på, det vil vi ikke satse på, og de tingene vi har minst konkurransefortrinn på i forhold til Europa, det skal vi satse på. Det en stor risiko. Hvorfor kan vi ikke se da på, dette noe som faktisk kan gjøre at vi kan stå der, og når jeg kan se sønnen min i ansiktet, når han 11 måneder, jeg kan se han i ansiktet om 30 år, og si, vet du hva, i 2023 så gjorde jeg alt jeg kunne for at du skulle ha en fremtid. Nei, det fin år. Veldig bra avslutningsår. Det vet du hva det viktigste, nå skal jeg liksom gjøre en finurlig overgang her til podcastens høydepunkt. Og det jo det viktigste kraftverket vi må ta vare på, jo ballene våre. Og da trenger vi jo en ordentlig boksershorts. Ja. Vi skal avslutte podcasten her med sponsoren Comfy Balls, som alle gjester her kommer jo av gårde med den beste bokseren som mulig å oppdrive med seg hjem. Så da vet vi at kjernekraftforskningen blir tatt godt vare på med ballene vel i behold. Det var vakkert sagt. Så det skal du få med deg litt Comfyballs på vei ut her, som takk for oppmøtet. Og så skal du nå, det må vi jo også bare nevne på tampen her, du skal jo på COP. Ikke på The COP på Anfield, men COP, altså klimakonferansen i Dubai. Det skal jeg faktisk. Jeg skal bort og besøke disse kjernekraftverkene som har blitt en så stor suksess der da. Ja. Så det blir veldig gøy, og så skal jeg jo møte masse klimaaktivister, og så kanskje prøve å få overbevist dem om at det går an å berge kloden likevel. Ja, altså klimaaktivistene flyr de ned til Dubai, eller? Jeg vet ikke om de tar båt eller et eller annet, jeg vet ikke. Men jeg tar i hvert fall fly. Du tar fly, ja. Så det er jo det morsomt med klimakonferansen, at det er jo, skal vi si, ny rekord i flyvninger ned dit, eller til disse konferansene her, hver eneste gang. Ja, jeg så sånn der, det har aldri vært så mye menneske på den der klimakonferansen noen gang. Det jo helt vilt. Ja, skal det bli litt live-føring, blir det noen live-streaming derfra, eller noe skal du gjøre nå? Ja, jeg skal faktisk være delikat for en NTNU, da. Så jeg kommer jo inn i det aller helligste. Og så skal jeg delta på et par paneler, da. Faktisk blitt spurt om det, så skal faktisk der, og du tror jeg er en sånn kjedelig person, vet du, men jeg skal faktisk snakke om kjernekraft. Skal avlive havvind nede i Dubai der, det blir bra. Nei, jeg tror ikke akkurat det, altså. Ja, men du, jeg må si tusen takk for praten, og så god tur nedover. Takk for det. Skal vi ta på oss Comfyballs-boksere og prate videre her. Ja, ja.